God morgen. God morgen. På vei til IKEA. Det er ikke ofte vi drar på IKEA så tidlig. Nei. Ok, det er ikke så tidlig. Klokka er 9. Jeg tror vi skal overleve. Jeg mener, jeg sovna før 10 i går. Så jeg tror jeg skal liksom på en måte ha fått nok søvn. Pia har fått seg sånn stor hotelltute. Og vi har fått mye annet. Vi har blant annet kjøpt mye spikk. Det blir deilig. Ja. Nå er vi i soveland. Overland, faktisk. Da skal jeg på kino sammen med det. Vi skal se Central Intelligence. Jeg har ikke hatt en bra dag i dag. Herregud, jeg har så å si vært skikkelig kvalm og hatt vondt i brokket siden jeg sto opp til morgenen i dag. Og vi har vært på IKEA og sånne ting, men det var hyggelig å være sammen med Maria og Mari, selvfølgelig. Men det var litt slitsomt, fordi jeg har gått og vært kvalm og hatt vondt i brokket og ikke fått i meg noe særlig mat og sånne ting. Men jeg hadde ikke lyst til å avlyse kinoen, fordi at vi hadde betalt billettene og sånn. Pluss at det er å sitte i kinosalen, det skal jeg klare. Om jeg sitter der eller hjemme, det er ikke noe problem. Så jeg håper at det blir bedre utover kvelden, altså. For nå har jeg vært sånn i hele dag, og det synes jeg er skikkelig slitsomt. Men, nå håper jeg at jeg skal få meg 2 timer med latter, og at filmen er bra. Jeg tror det, jeg har sett traileren mange ganger og har hatt kjempelyst til å se den kjempelenge. Så det er morsomt at vi endelig får rota oss til å sette den. Så da skal jeg bare dra og hente den. Ikke kinoen, men kjæresten. Ble det noen millioner på ekstraen da? 50 kroner? Ja, ja. Nei, jeg vet ikke hvor mye det var egentlig på... Jeg hadde et bilde. Ok, ja, men det er jo bedre enn ingenting. Ja, men det... Det blir ekstra neste uke også, det da. Ja. Slettes ikke verst. Da er jeg hjemme fra kinoen. Som dere ser, så er jeg ikke helt i form. Brokket er fortsatt vanskelig og vondt, og jeg er øm i kroppen og tung i hodet, og du vet, dere hørte hele den leksa her av Pia for noen dager siden. Men jeg må bare si at filmen vi så, som var Central Intelligence med Kevin Hart og Dwayne The Rock Johnson, var veldig morsom. Får du sjansen til å se den på kino, så gjør det. For den var veldig morsom. Jeg lo høyt mange ganger, og jeg skvatt, så... Altså, det hoppet jo nesten ut av setet ved siden av meg. Vi skvatt, så vi holdt på å krepere. Men filmen var veldig morsom, og absolutt verdt å gå og se, altså. Det må jeg si. Og det jeg likte best med, var at alle de morsomme øyeblikkene var ikke tatt med i traileren. Det var liksom noen få... morsomme øyeblikk som du på en måte ikke hadde sett i traileren, hvis du har sett traileren nå. Så jeg så også en trailer på en annen film jeg har lyst til å se, og det var The Magnificent Seven eller noe sånt, med Denzel Washington, Chris Pratt og Ethan Hawke. Åh, det er en sånn cowboyfilm, den så bare dritbra ut. Så den har jeg veldig lyst til å se. Jeg fikk ikke med meg når han kom da, men sånn kan skje. Jeg har tatt på meg neglelakk i kveld. Jeg føler at jeg får ikke vist fram fargen ordentlig, men det er en av de nye jeg kjøpte meg i Danmark. Det er fra Sally Hansen, og det er en Miracle Gel, og det her er i fargen. Skal vi se om vi fokuserer? Tydeligvis ikke. Det er i hvert fall 650 og Persuade heter den. Og så har jeg da bare den... topcoaten som gjør det sånn gel-aktig over. Jeg kjøpte meg 2 av de fargene her. Begge 2 er ganske lyse, men den andre er enda lysere enn den her igjen. For jeg ville ha noen farger til i sommer, for jeg har bare
jeg har vel en rød og en svart fra før, så jeg tenkte at noen sommerfarger er veldig greit. Og jeg er faktisk veldig, veldig fornøyd. Nå er det natta. Guro har allerede sovet i en times tid, vel? Litt forandring i planene, så jeg skal på jobb i morgen i stedet for å ha fri. Så det er kanskje på tide å få lagt seg for meg også, for jeg skal tidlig på jobb. Så det hadde vært veldig greit med noen timers søvn i hvert fall. Vi ses i morgen. Tusen takk for at dere så på oss, og snakkes vi.